Vi skal jobbe litt videre med promille, og det å rekne med promille er akkurat som å rekne med prosent, bortsett fra at vi deler med 1000 i stedet for 100. Vi må dele med 1000 i stedet for 100. Nå skal jeg finne 4 promille av 500.000, og jeg skal vise hvordan vi gjør det nå. Da setter vi opp 500.000, og så vil jeg finne 4%. Aha, gange 4, og så deler jeg på ikke 100, men 1000 denne gangen her. Og da kan jeg stryke den, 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 den og den, så gjør at jeg står igjen med 500 eiendeler, så er 500. Så jeg kan skrive sånn da, er lik 500 ganger 4, som er lik 2000. Altså det er akkurat likt som å jobbe med prosent. Eneste forskjellen er det at det her er det 1000 deler. Vi deler på 1000 og ikke på 100. Vi kan gjøre det på den andre metoden også, og gange direkte ut. Her blir det da 500 1000 gange. Nå er det viktig å huske på at her snakker vi om 1000 deler. Derfor blir det 0,004. For 4 promille av 500.000 er 4000 deler. Så vi gjør det, så får vi svaret at det blir 2000. Det er jo akkurat likt. Og det kan dere ta på kalkulatoren. 500.000 gange 0,004. Da jobber vi litt videre. Lykke til.